gris er veldig grei og snill og søt. Det er verre med han lille Marty der borte. Hvem er horn og hva er gevir? Kom du gi den? Kom igjen, Søra. Der det står hånd. Det er den som beger brød, vet du. Hva er forskjell på horn og gevir? Ja? Ja. Det er godt vi har noen erfarne her, altså. Gevirene deres, de faller av hvert år. Egentlig synes jeg det er mye lettere å forstå gauper, nei, unnskyld meg, forstå ulvene enn gaupene. Ikke fordi jeg har jobbet lengre tid med dem, men dyrearten er mye enklere å forstå ulven enn gaupa. Hvorfor det forresten? Hvorfor skulle det være enklere å forstå ulvene enn gaupa? Er det noen som har vært her og hørt ekstra før? Det er veldig bra. For hjelp. Ulvene lever i flokk. Og når de lever i flokk, skal det være noen vitser å leve i flokk, så må man forstå hverandre. Derfor har de, som jeg alltid har sagt, utviklet fantastisk språk, og de snakker sammen hele tiden. Men gauper, de lever egentlig alene, ser ikke sånn ut her. Men, hysj, får ikke lov. Jeg må frese til henne. Hysj, nei, du får ikke hoppe opp og ta den heller. Nei. Åh, så kjedelig å vente, synes du også. Veldig greit å slippe man å diskutere. Nei, sånn er det med ulvene. De må bruke ressursene sine, målrettet, og da kan de ikke begynne å krangle hele tiden om små detaljer. Men hvis du ser etter, så er jo Snorre, han er jo minst. Og så er han leder. Du hadde kanskje trodd at det var sånn.
Thank you.